Ja, godt folk, kjære venner, det er veldig hyggelig å bli invitert og komme hit til Arendalskonferansen og snakke om demokrati og demokratiske utfordringer som vårt samfunn har. For det har vi. Vi har utfordringer som er større enn det vi kanskje har sett på mange, mange år. Og det utfordres nasjonalt, men kanskje særlig internasjonalt. Det som er viktig å si er at dette foredraget er ikke vitenskap. Dette er mer betraktninger, refleksjoner og observasjoner av den verden vi har rundt oss. Så det betyr at mye av det jeg sier kan man sikkert være uenig i, og mye av det jeg sier kan man sikkert ha valgt å vektlegge annerledes. Men bakgrunnen er den veldig urovekkende situasjonen at høyrepopulistiske, høyreekstreme partier gjør gode valg. De marsjerer i gatene i mange land i Europa på samme måte som vi ikke har sett på svært mange år. Og det uroer meg, og det uroer selvfølgelig mange andre. De høyre ekstreme vinner igjen terreng, og det liberale demokrati, som vi alle egentlig bekjenner oss til, det utfordres på en måte som vi ikke har sett utfordres på svært lang tid. Et annet trekk som vi ser, som ikke vi har sett på lang tid, er også dette begrepet som heter sterke menn. Strong men, som det heter i internasjonal presse, som vi stadig får flere av. At sterke menn, type Putin, type Erdogan, type Orbán, type Trump, som da vinner valg på at de skal innskrenke også demokratiske rettigheter, og at de på mange måter skal rydde opp i et politisk kaos som andre har skapt, og at de prøver da å gi inntrykk av at de faktisk skal klare dette. Og på mange måter har de jo klart det, for de vinner jo valg på nytt. Og hvordan kan det da ha seg at det liberale demokrati, som på mange måter vi trodde var genialt, med rettssikkerhet, med ytringsfrihet, med trosfrihet, der borgerne gis mulighet, når vi trodde at dette selvfølgelig var evigvarende, for etter kommunismens sammenbrudd, så var det på mange måter bare et verdensbilde igjen. Og den berømte statsviteren Francis Fukuyama skrev jo en veldig berømt bok, som mange av dere helt sikkert har hørt om, som heter The End of History. Og The End of History, det var altså kommunismens sammenbrudd, nå har det liberale demokrati vunnet. Og alle så for seg at det liberale demokratiet nå var enerådende fremover. Men så gikk det jo ikke sånn. Det liberale demokratiet som vi måtte mange trodde for gitt, det faktisk ble utfordret. Og Fukuyama har jo senere også sagt at han dessverre tok feil. Men det Fukuyama vektla er jo det som mange av oss har sett. At fra demokratiet liksom ble unnfanget i USA, eller hvor man nå sier at de første demokratiske statene var, så var det mange bølger av demokratisk framgang. Som gjorde at det forrige århundre på mange måter var, det var terrorismen, og det var også ekstremismens århundre, men det var også demokratiets århundre. Fra de første bølgene av demokrati før Første verdenskrig, til de store bølgene etter Andre verdenskrig, til frigjøringen av Afrika og Sør-Amerika, der mange nye demokratier kom, der mange borgere plutselig fikk leve i frihet, som de ikke tidligere hadde hatt. Så håpet jo mange at det skulle komme en ny demokratisk bølge i den arabiske verden, den stoppet opp. Så det ble ingen ny demokratisk bølge i den arabiske verden, som mange av oss og mange trodde på. Og det er omtrent på akkurat dette tidspunktet at det snur. En organisasjon som heter Freedom House, som er en del av The Economist, det er en tenketank, en liberal tenketank, som har demokrati som tema. De har sagt at rundt akkurat dette, for 13 år siden, så snudde det. Og fra for 13 år siden til i dag er det altså 2,5 milliard mennesker som bor i svakere demokrati enn det de hadde før. Så på mange måter så snudde, og Freedom House mener at dette skjedde omtrent for 13 år siden, la det være deres postulat, men utgangspunktet er at det skjedde en endring, at den demokratiske framgang som vi har tatt for gitt gjennom så mange år, den stoppet opp. Og la meg ta noen eksempler på land som står oss nær, som jo er veldig urovekkende. Det første er Ungarn. Ungarn, som har altså i alle tider vært et land, et transitland i Sentraleuropa, som en kulturell smeltedigel mellom mange ulike kulturer, religioner og folk. Ungarn er nå blitt kanskje det land i Europa som har det strengeste styret av det som er demokratiske land. Og de vant på nytt. Fidesz og Orbán, som da stilte EU-valget nettopp, fikk 52%. Hvis du går i gatene i Budapest, vil du knapt se et menneske som ikke er ungarer, bortsett fra turister. Det betyr altså at de har lykkes veldig med å stenge ut. De skal ha Ungarn for ungarere. Og de vil ha befolkningsvekst,
men ikke av innvandring. De vil ha befolkningsvekt. Ungarske kvinner skal få flere barn. Og akkurat dette jo et postulat vi har hørt mange ganger før. De demokratiske verdiene hånes. De akademiske frihetene hånes. George Soros, som mange av dere vet, som jo ungarer, og som en meget rik mann, han har støttet mange av disse organisasjonene i, og universitetene i Ungarn. De nå strupes. Og Soros jo det største skjellsord du kan bruke i Ungarn. Han representerer på mange måter alt det som de ikke liker. Og paradoksalt nok, så sier altså Orbán, som da statsminister, han sier at han gikk til valg på det illegitime demokrati. Altså han på en måte snur det til sin egen, skal vi si, til sin egen fordel. Veldig bekymringsfullt, og igjen veldig urovekkende. Igjen, Freedom House da sier i sin store rapport om Ungarn at de påvirker mediene, religiøse grupper, akademia, ikke-statlige organisasjoner, rettssystemet og privat sektor. Og dette jo det mønstre vi ser at når demokratisk valgte statsledere, som såkalte sterke menn, de angriper det som demokratiets grunnmur, og særlig ytringsfrihet, særlig akademisk frihet, og særlig det juridiske systemet. Dette ser vi i land etter land etter land, og vi ser det også i Polen, som mitt andre eksempel. Polen som et land som veldig nær oss, geografisk, et land vi har masse kontakt med, der ser vi også at det samme skjer. Det var en stor konflikt i Polen akkurat nå, knyttet til domstolene og høyesterett, der EU måtte gripe inn. Og EU har jo grepet inn både mot Polen og Ungarn, og sagt at hvis ikke de endrer kurs, så vil de bli fratatt stemmeretten i EU. Så langt har ikke det skjedd. Men la meg, i Polen så skjer jo det da, hvordan skal du klare å bekvitte disse dommerne etter mange massiv internasjonalt press? Det de da gjorde var at de senket aldersgrensa for dommere. For på den måten sender de ut i pensjon, for å få den måten å kunne utnevne nye dommere som var lojal mot styresettet. Fordi at det å ha en uavhengig presse, og det å ha juridisk uavhengige domstoler, jo selve fundamentet i et levende demokrati. Det vet Orbán, det vet Kaczynski, og derfor det akkurat disse man angriper, fordi at det fra den siden at kritikken vil komme. I tillegg så skriver jo Polen aktivt om sin egen historie, som også et veldig typisk trekk i land som beveger seg fra et levende folkestyre i retning av noe annet. Auschwitz er ikke lenger en polsk leir. Hvis du sier det i Polen, så kan du bli straffeforfulgt. Auschwitz, ifølge offisiell polsk narrativ, nå en nazileir som lå tilfeldigvis i Polen. Jeg har en del med dette Podin-museet i Warszawa, som det store historiske museet i Warszawa. Vi har samarbeid gjennom en posisjon jeg har i Falstad-senteret i Trøndelag. Så ser vi hvordan de aktivt prøver å endre det historiske narrativ for Polen, også i sitt historiske museum. Dette jo typiske trekk ved samfunn som vi egentlig synes ganske fremmed for Norge. For Norge har jo ikke nærheten av disse utfordringene, heldigvis. Og hva da grunnen? Ja, det finnes jo mange gode grunner til hvorfor dette. Det kan være altså, at forgjengerne har vært politisk udugelige, det kan være korrupsjon, at de ikke har levert. Så det finnes mange legitime grunner til at velgerne velger annerledes enn de har gjort. Men det som urovekkende at når de først har fått blitt valgt, så går de altså skritt i helt feil retning. Og det også delvis fordi at dette lime som et hvert samfunn må ha, og som vi har i det norske samfunnet, nemlig tillit, et totalt fraværende. Og tillit som vi har i det norske samfunnet, som vi har i mange samfunn, som mange måter binder oss sammen, og som gjør at vi har tillit til både naboer, vi har tillit til arbeidsgiverne våre, vi har tillit til arbeidskammerater, vi har tillit til det politiske systemet. Dette totalt fraværende. Og det selvfølgelig det som mest urovekkende. Og det ser vi også veldig typisk i to veldig viktige valg, som dere alle her i salen selvfølgelig har vært veldig opptatt av. Det ene valget var Brexit, og det andre var Trump. Og spørsmålet alle stilt var jo, hvordan i himmels navn kunne dette skje? Det var jo ingen som hadde forutsett at Brexit faktisk vant ganske solid, og at Trump vant det amerikanske presidentvalget sist. Og det var en sterk understrøm av misnøye, som hverken meningsmålingsinstitutter, eller den brede middelklasse, eller mediene var i stand til å fange. Og hvordan var det mulig? Hvordan er det mulig at det skal skje et sånt opprør som faktisk ikke er i stand til å fange? Og det sannsynligvis fordi at veldig mange av de temaene som for mange borgere var det viktigste, politikerne ikke snakket om i det hele tatt. Og jeg skal nevne noen av de etterpå. Men la meg bare også nevne at i USA, som jo et grunnfestet demokrati, med dette elegante checks and balance-systemet, der man alltid balanserer de ulike makthaverne mot hverandre,
Der er det nå sånn at 9 av 10 ikke har tillit til kongressen. 9 av 10 amerikanske borgere har altså ikke tillit til det politiske systemet. For et demokrati er jo dette veldig, veldig alvorlig. Og for Norge er det jo helt motsatt, og det skal jeg komme tilbake til. Men la meg bare si, dette viser jo med all mulig tydelighet at politikken og tilliten og demokratiet har noen betydelige utfordringer. Men hva var det da som lå under? Det skal jeg komme litt tilbake til, men la meg bare først si, for jeg har hørt akkurat en historie som jeg synes var ganske treffende knyttet til Brexit. En norsk embedsmann var besøkt en embedsmann i det engelske embedsverket, og de var på et møte om Brexit. Og der på podiet står det en flink fyr, selvfølgelig økonom, og forteller om hvordan det vil gå med engelsk økonomi hvis de går ut. Og han forklarer i grafer og tabeller og alt mulig om hvor ille det kommer til å gå. Blant annet med GDP, altså bruttonasjonalproduktet. Da er det en som reiser seg bak i salen i fullt raseri og sier «It's not my GDP!» Så ille er det, ikke sant? At de ikke engang har tillit til GDP, altså bruttonasjonalproduktet som utgangspunkt er nøytrale størrelser som en regjering behandler. «It's not my GDP!» Og det synes jeg var ganske treffende for hvorfor det faktisk var mulig at Brexit vant. Et gjennomgående tema i både Brexit-valget og i Trump-valget var jo også den dype splittelsen mellom by og distrikt. Og for første gang ser vi jo en veldig markant endring av stemmegiving, både i England og i USA. Byene stemmer helt forskjellig fra distriktet. Trump ble valgt av distrikts-USA. Han vant ikke en by over 75 000 innbyggere. Så det betyr at Hillary, som jo i realiteten vant valget knyttet til antall stemmer, men du tapt med valgmennene, hun vant alle byer i USA over 75 000. Allikevel var ikke det nok til å vinne valget. Så Trump gjorde et landslide på de grisgrendte områdene mellom kysten til kysten. Hillary vant kysten, alt mellom var i realiteten Trump som vant. Det samme mønstret ser vi jo i England. London og de større byene stemte for Remain. Landsbygda stemt for Brexit, altså forlate EU. Og denne splittelsen er jo for et land dypt urovekkende. Og vi ser det egentlig i veldig mange andre land. Vi kan se det faktisk i Frankrike, vi så det i Tyskland, vi så det i det danske valget, vi så det i det svenske valget, og vi ser det i Polen. Vi ser altså mange land der du har en splittelse mellom by og land, som manifesterer seg også i politisk valg. Dette er for politiske ledere dypt urovekkende, og noe man må ta på det aller største alvor. Men hva er det da disse temaene som både Brexit-valget og Trump-valget var hovedtema for at velgerne stemte som de stemte? Og det første var jo antiglobalisering. Vi har gjennom mange, mange år tatt for gitt at globalisering er et gode. Frihandel er et gode, internasjonale avtaler på handelsområdet eller på andre områder er et gode. Og vi i Norge, vi er veldig, altså vi har vært sammen mot EU, men vi er jo for EØS, vi får altså en internasjonal handelsavtale, vi er del av WTO, vi er en del av nesten alle mulig tenkelige internasjonale avtaler, for det tjener oss. Har det vært en alminnelig postulat, og det tror jeg nok også er riktig. Men både i England og USA og mange andre land så har jo antiglobalisering blitt det store slagordet. Og det kan man på mange måter forstå. For hvis du var bilarbeider i Michigan og mistet jobben fordi at jobben havna i Kina eller Mexico, eller hvis du var stålarbeider i Sheffield og jobben din forsvant i Kina, hvorfor skal du hylle globalisering og si at det er en velsignelse? Og hvorfor er det sånn at millioner av mennesker i Vesten har jo blitt sparket, mistet jobben, fordi at globaliseringen har flyttet jobbene til Asia? Det er klart at det er vanskelig hvis ikke man da klarer å adressere dette på en måte som gjør at folk forstår det, eller aksepterer det, eller gir dem nye jobber i stedet, så er jo selvfølgelig globalisering det aller største spøkelse en vanlig manuell arbeider i Vesten vil møte, nemlig disse jobbene mine forsvinner, og de havner et helt annet sted. Det var denne planken som Brexit traff, og det var denne planken som Trump traff, det var denne planken som Remain ikke traff, og det var denne planken Hillary ikke traff. Så har vi anti-EU. Det gjelder selvfølgelig ikke for USA, men det gjelder for Brexit-valget og for veldig mange valg i Europa. Nemlig at EU representerer på mange måter styggedommen. Ikke bare koster det masse penger, og det var jo et stort tema i Brexit-valget, men det betyr at du får økt innvandring, frie grenser, du har ikke lenger kontroll på grensa, og du har ikke lenger kontroll på din egen nasjon. Dette var hovedtema i Brexit-valget. Og man klarte heller ikke for Remain å gi et godt svar på dette, fordi at dette var det mange som var urolig for. Og den uroen må man jo på en måte kun adressere. Begge disse temaene dreier seg egentlig om et større og tilbakeliggende tema, nemlig anti-elite. Og det den anti-elitistiske bølgen som begge disse valgene og mange andre valg i Europa representerer, er jo helt typisk.
Nemlig at eliten opplever som mer sega kake, lager sine egne skoler, gir seg selv skattelettelse, gir seg alle de fordeler som man kan få, mens de som sitter nederst ved bordet, de i realiteten får nesten ingenting. Om det riktig eller ikke riktig, en annen spørsmål, men det oppleves sånn. Og fra de som sitter nederst ved bordet, de ser jo med sikkerhet at det faktisk sånn. For det har ikke vært reallønnsvekst i Europa på 20 år. Pensjonene kuttet. Velferdsstatens ytelser kuttet. Og arbeidsledigheten formidabel. I Spania det jo sånn at ungdomsarbeidsledigheten nesten 50%. Ungdom bor hjemme hos foreldrene til de nesten forbi gifteferdig alder. Og det fordi at de ikke har råd, ikke har de jobb og ikke har de mulighet. Dette bildet det jo mange som da traff i disse ulike valgene vi har hatt. Så selvfølgelig det store temaet både i amerikansk valg og også i EU-valget nå, og knyttet til Brexit, var jo innvandring. Og det har vært et stort tema i alle valg i Europa også i de siste årene. Senest i Danmark i går, der vi ser at innvandring var tema i hele valgkampen. Og jeg skal si litt om det valget etterpå. Men det betyr også at innvandring et stort tema som man må adressere. I USA gjaldt det jo selvfølgelig i Mexico, og muren mot Mexico, som har vært en hovedsak i valgkampen til Trump og i amerikansk politikk etterpå. Men det samme så vi jo i EU-valget og i Brexit-valget. Det var steng grensene sånn at vi har kontroll på vårt eget land. Hvis man for Schengen og for altså at arbeidskraft og folk skal flyte over grensene, så må man klare å adressere den uro som mange har. Og det klarte ikke de etablerte politikerne å gjøre. Så uroen var der, og det resulterte i selvfølgelig at valg, eller at både man stemt for Brexit og at Trump ble valgt. Det siste tema som også veldig interessant, og som nå har blitt et hovedtema, jo miljø. Fordi at det vi som for miljøvern, og det vi i Norge, ikke sant? Vi mener at dette faktisk helt nødvendig for å berge kloden. Hvis man ser på EU-valget nå, så var jo miljø faktisk den viktigste saken for høyresiden, eller altså ekstrem høyresiden. Og det i Tyskland så ble det formulert sånn at tyske arbeidere må få lov til å kjøre dieselbilen sin i fred. Og det betyr jo at miljø og miljøvern oppleves som en del av et elitistisk system, der eliten passer på miljø, for egentlig så dreier det seg bare om deres, at de skal få god samvittighet, mens de som faktisk strever og som ikke kan ta dette på alvor, de både straffes i tillegg med skatter og avgifter, og det var jo akkurat skatter og avgifter på miljøområdet som var bakgrunnen for de gule vestene og protestene i Frankrike. Hvorfor det ble demonstrasjoner av dette omfanget i Frankrike, og fremdeles er det, ikke sant? Det er et sinne som vi nesten ikke forstår. Men samtidig var utgangspunktet var en dieselavgift, men som selvfølgelig tent en brand som var mye større. Det betyr at det liberale demokrati som vi da hegner om og som vi forsvarer, har altså betydelige utfordringer fordi at vi ikke evner å kommunisere problemstillinger som mennesker der ute faktisk synes relevant. Og det noe av de aller største utfordringene vårt demokrati faktisk har. For hvis det sånn at det mange store politiske spørsmål som skaper uro, skape utrygghet, skape arbeidsledighet rundt kjøkkenbordet i europeiske eller amerikanske hjem, så må de etablerte politikerne formulere ut svar på dette, som gjør at de faktisk kan møtes ikke med diktatur, men med demokratiske virkemidler. Det en stor utfordring. Bratteli, som var en betydelig norsk statsminister, han ble en gang spurt om akkurat dette. Den gangen var det nok en litt enklere verden, det skal sies, men han ble spurt hvordan kan det ha seg at det norske Arbeiderpartiet vant hegemoni i det norske folk. Og da sa Trygve Bratteli, vi beskrev en verden som folk kjente seg igjen i, og vi ga politiske svar som folk trodde på. Og det som vår tids utfordring akkurat dette, det å beskrive en verden som folk kjenner seg igjen i, og gi politiske svar som folk tror på. I EU-valget, som vi bare så for kort tid tilbake, så vi at de høyre ekstreme gjorde svært gode valg. De heldigvis splittet, sånn at de har mange ulike fragmenter i seg. Men vi ser jo at i EU-valget så gjør de faktisk veldig gode valg, og i noen land de sågar størst. Ved nasjonale valg så har altså de høyere ekstreme og høyere populistiske partier nå 25% i Europa i nasjonale valg. I flere land har de jo rent flertall, det har de i Polen. De vant valget nå i EU-valget i Frankrike. I Italia Salvinis parti, som et høyere ekstremt parti, eller høyere populistisk parti. De vant EU-valget med klar margin. Og vi ser også at i veldig, veldig mange andre land, altså Ungarn har jeg nevnt, gjør de det gode valget. Og vi ser det også i Skandinavia. Sverigedemokraterna gjorde ved EU-valget 16-17%. Et reformert kommunist- eller nazistparti, som nå stiller til valg under vignetten av å være et demokratisk parti.
Men grunnfjellet i dette partiet, bakgrunnen for dette, altså et svensk naziparti som later som at de demokratiske. I Danmark så vi heldigvis noe kontra i går, nemlig ved at de høyere ekstreme partiene ikke kom inn i, ikke kom inn i parlamentet eller i Folketinget. Både dette som heter Stram Kurs og dette som heter Borgerlig Initiativ eller hva det var for noe, fikk under 2% og kom ikke inn. Og Dansk Folkeparti ble halvert fra ca. 20% til 10%, som jo en veldig god ting. Så i Danmark har altså faktisk valget vist at de høyere populistene ikke snakker godt nok til det danske folk. Men bakgrunnen for alt dette jo selvfølgelig at du har et delt folk, at du har delt, altså du har mennesker i disse landene som ikke føler seg som en del av det som på en måte det viktige. De føler seg tilsidesatt, og de føler et stort utenforskap som en stor utfordring. Dette demokratiets faktisk noe av det aller viktigste vi skal ha. Disse sinte unge mennene, hvor kommer de fra? Disse de har et sinne som vi nesten ikke forstår, men vi ser det også i større grad i Norge. Og vi ser også en voldsom endring i velgerbevegelsen i Europa. Ikke nødvendigvis, altså ikke i antidemokratisk retning, men for første gang i valget nå så har jo de konservative og den sosialdemokratiske gruppa ikke flertall i EU-parlamentet, og vi ser jo at sosialdemokraterne i nesten hele Europa jo radert ut. De vant valg i Spania og i Danmark i går, men de gjorde ikke spesielt gode valg. Sånn at det en stor endring i velgerpopulasjonen og hvilke preferanser de ulike eller folk har. Det også selvfølgelig en utfordring, fordi at det betyr at du får helt andre partier som kanskje ikke i samme grad ivaretar disse tradisjonene. Men kanskje de gjør det. De grønne og de liberale gikk frem i EU-valget, og det bra. I Tyskland fikk sosialdemokraterne 15%. Det som var det statsbærende partiet, det største partiet i Europa, var det tyske sosialdemokratiske partiet. De har nå 15% og i realiteten helt borte i tysk politikk, selv om de sitter i regjering. Det var en interessant samtale også mellom Macron og Merkel, som jeg merket meg med etter EU-valget. Og der Macron sier til Merkel at det sparepolitikken, den tyske sparepolitikken som jo preger EU, som årsaken til den situasjonen de har kommet til. Han sier denne farlige bitterheten og ubalansen forverret og står i sterk motsetning til det sosiale prosjekt. På mange måter jo dette også en oppsummering av det som gjør at mange ting har gått galt i EU. For den sparepolitikken som EU har holdt på med i mange, mange år, og særlig har rammet Sør-Europa med stor kraft, den har stått i veien for det Macron kaller det sosiale prosjekt. For EU skal i tillegg til å være et økonomisk prosjekt, selvfølgelig også være et sosialt prosjekt. Det har man i realiteten ikke lykkes godt med. Og der har vi igjen akkurat det samme bildet som jeg sa i stad. Noen sitter nederst ved bordet og har altså ikke tatt del av disse godene, og føler både arbeidsledigheten, usikkerheten og velferdsstatens nedskjæringer tungt på kroppen. Og det i seg selv veldig urovekkende. Og så det jo veldig urovekkende at politikere ikke forstår dette i tilstrekkelig grad. Macron klarte jo det fabelaktige å vinne et valg med å komme fra intet og lage sitt eget parti, som vant parlamentsvalget like etter at han vant presidentembetet, på et liberalt, flott, pro-europeisk prosjekt. Der han også skal snakke med alle, og dialog har blitt et viktig tema. Det første han gjør å gi massive skattelettelser til de som har aller mest i Frankrike. Han gir ingenting til de som sitter nederst ved bordet. Hva resulterer det i? Ja, i løpet av kort tid så blir han altså akkurat like upopulær som alle andre franske presidenter har blitt i de siste presidentvalgene. Han går altså i den samme fella som alle før han har gjort siden Mitterrand. Han var den eneste som har klart å unngå dette. Alle franske presidenter etterpå det har jo i realiteten gjort akkurat det samme blunderne. Nemlig at de pleier de bedre stilte klasser og glemmer de som sitter nederst ved bordet. At Macron skal gjøre dette også jo en formidabel tabbe, må man kunne si. Og han har enda ikke vært i stand til å rette opp det. Selv om han har skjønt alvoret i den alvorlige feilbeslutningen han gjorde, og prøver nå på mange ulike vis å rette opp igjen. Men realiteten de gule vestene, elendig popularitet og også dårlig valg. Han tapte altså EU-valget mot Le Pen. Og Le Pen ble det største partiet i Frankrike. Et parti som han feid av banen i presidentvalget bare for kort tid tilbake. Så, kjære venner, la meg ta et lite sveip hjem hit. Fordi at dette et dystert bilde, ja. Men bildet jo langt ifra helt dystert, la meg bare si det. Men siden mitt utgangspunkt for dette foredraget demokrati i fare, så det viktig å trekke frem mange av disse punkter. Men det betyr jo selvfølgelig at de aller fleste europæere, og ikke minst nordmenn, jo dypt rotfestet i demokratiske institusjoner. Og det ligger jo som et bakteppe langt etter.
Men kanskje det sånn at de trauste partienes tid over. Kanskje det sånn at det nye partiet som skal prege dette århundret, som ikke preget det forrige århundret. Under Arendalsuka for bare kort tid, eller I fjor, så la NHO frem en undersøkelse som viste at bare 50% av de mellom 30 og 39 mente det var viktig å bo I et demokratisk land. Av de som var under 30 var det hele 55% som mente at det ikke var viktig å bo I et demokratisk land. Det dette forteller meg at Arendalsuka Ung, det store prosjektet vi har under Arendalsuka, viktig, men det betyr at demokratiet vårt ikke forankret tilstrekkelig I de yngre generasjonene. I Sverige det kanskje enda mer dramatisk, for der svarer aldersgruppa mellom 16 og 25 år, der svarer de at de synes at det hadde vært bra, eller veldig bra, om det var eksperter og ikke riksdagen og regjeringen som bestemt. Og en fjerdedel mener at det en god idé at et leder styrer uten å bekymre seg for riksdagen eller politisk valgte. Så det betyr altså det demokratiet som vi tror så grunnfestet I Skandinavia og I vår egen befolkning, også her utfordres det ved at ikke vi I tilstrekkelig grad har klart å gi ungdommene våre tro på at de demokratiske prosessene faktisk gode og viktige. Og vi har også raseri her hjemme. Og det må jeg vel si noe av det som jeg synes mest interessant fra et observatørståsted I norsk politikk akkurat nå. Norsk politikk har vært preget av dyp tillit til våre institusjoner. Ikke alltid høy valgdeltagelse på lokalvalg, men tillit. Nå ser vi jo et raseri I Norge som tilsvarende det raseriet vi ser på gatene I Paris. Bompengeopprøret som nå har kommet viser jo et raseri og et sinne som ingen egentlig trodde tilstrekkelig for kort tid tilbake. Vi har hatt dette før om ulv og på sykehusnedleggelser, men det har på en måte vært litt sånn perifere saker. Så har man gått I demonstrasjonstog for å bevare sykehuset sitt, og så har man gått hjem til kaffekoppen. Vi har sett det litt også knyttet til vindmøller, at det raseri som vi før heller ikke har satt. Så på mange måter har Norge nå blitt en del av dette sinne, de unge sinte menn og unge sinte, eller middelalderende sinte menn og mange andre, som da på en måte har dette sinne I seg, som ikke har fått et demokratisk uttrykk. Og for vårt vedkommende I Norge så betyr det igjen også, at her har nok ikke politikerne våre stilt de rette spørsmålene, og har ikke tilstrekkelig grad hatt den fingerspitske fylen som nødvendig for å kommunisere med det norske folk. Vi registrerer jo at FRP har tatt av æren for mange veiprosjekter, men de har underkommunisert det med bompenger. Og plutselig så kommer det tilbake som en rekyl. Det skal man kanskje ikke være overrasket over, men poenget det raseriet som interessant. Det betyr at kommunevalget fremover blir I seg selv en stor utfordring for de etablerte partiene, ved at du har mange kan vi si, tverrpolitiske lister som ensakslister, og som på mange måter representerer noe nytt I norsk politikk I dette omfang. Dette til tross ser det jo sånn at norsk politikk lever av kan vi si, hverdagspolitikk. Og vi har I Norge et svært sterkt og levende demokrati. Og det mange grunner til det. Men en grunn til det norske kommuner. Vi har altså heldigvis hatt relativt sett god råd I Norge. Men, og det som viktig å legge merke til at de hverdagsleveransene norske kommuner gjør til norske folk, jo med på å opprettholde troen på dette systemet vi har, og troen på demokratiet. Det betyr at med unntak av enkeltsaker, så det vanskelig å si at det norske politiske system ikke leverer til sine velgere. Fordi at det gjør vi hver dag. Dere gjør det hver dag. I kraft av skoler, barnehager, eldre institusjoner. Dere bygger jo veier og hva dere ikke gjør. Poenget det at norske demokratiske institusjoner faktisk leverer. Og det både en garanti for demokrati og et bolverk mot noe annet. Jeg veldig imponert over norske kommuner og norske velferdssystemet, og vi dypest sett et sterkt velferdssamfunn og tillitssamfunn. Og det I seg selv også en stor, kan vi si, en stor gave, men først og fremst ser det jo en stor ære til dere som her, og andre norske kommuner som driver med velferdspolitikk I smått. Så må jeg jo si at det trepartssamarbeidet som vi har I Norge også en genial oppfinnelse. Det at partene I arbeidslivet sammen med stat og regjering sier at diskutere løsninger I dialog I seg selv en veldig god ting. Og så kan ikke jeg unngå å si at selv om, og dette ikke politisk motivert, men jeg må likevel si det, det at vi har fellesskoler, fellesarenaer for alle norske borgere så uendelig viktig. Det første skrittet til å skape ikke dette gode fellesskapssamfunnet vil være en storstilt privatisering av norsk skole, der da elitens barn går et sted og andre barn går et annet sted. Som vi har det I mange, mange, nesten alle europeiske land har det sånn, og det bidrar til en dyp splittelse og dyp mistillit blant folk.
Felles skoler, felles arenaer, felles idrettslag, felles dugnad, alt dette bidrar til at man kjenner hverandre, man møtes og treffes og snakkes. Det garantien for et godt demokrati. Så har norske folk stor tillit til våre demokratiske institusjoner. Og det ser vi fordi at Arendalsuka forrige gang tok en stor undersøkelse. Og jeg fortalte at 9 av 10 i USA ikke hadde tillit til kongressen. I Norge det nesten helt motsatt. 87% har tillit til de frivillige organisasjonene, 70% har tillit til regjering, 55-60% har tillit til Stortinget, og også massiv tillit til kommunestyrer og andre demokratiske organ. Og heldigvis så finnes det veldig få som har tillit til sosiale medier. Så det betyr jo at denne undersøkelsen skal vi ta hvert år under Arendalsuka for å se hvordan tilliten til det norske folk, til våre institusjoner, utvikler seg. Men for våre politikere må det jo være en massiv tillitserklæring at så mange som 70-80% har tillit til våre institusjoner. Allikevel det også her ting som vi må være oppmerksom på, og som jeg skal bruke noen tid på avslutningsvis. Det første politisk apati og kynisme. Dansk valgkamp var et eksempel på hvor brutal valgkamp kan være. Jeg har følt mange danske debatter, og de har et ordskifte som veldig forskjellig for oss, og mye hardere og mye tøffere. Dit må vi ikke komme. Vi må sørge for at det sånn at folk deltar i demokratiske valg på vanlig vis og tør å delta i valg og delta som medlemmer i partier. Men her dessverre ser vi lavere valgdeltagelse, lavere deltagelse i politiske virksomheter. Det urovekkende. Så det urovekkende dette sammenbruddet i den store offentlige samtalen, nemlig at flere og flere får sin informasjon bare gjennom internett. Det betyr at man i lukkede ekkokammer og får informasjonen man selv ønsker, og deltar ikke i den store offentlige samtalen, eller bryr seg om den store offentlige samtalen. Dette et veldig urovekkende trekk i USA, i Europa, men dessverre så ser vi det også her. Det noe man må adressere. Så ser vi også de høye kostnadene det var stilt til valg. Og det klart, når våre fremste politikere i lokalt vegrer seg for å stille til valg, fordi at de mobbes og utsettes for trakassering, deres barn utsettes for vold, at de ikke tør, rett og slett fordi at det invaderer privatlivet deres på en måte som helt utilbørlig. Og vi har sett det noen mange ganger knyttet til bompengeopprøret fra landsende til landsende, at fremstående lokalpolitikere vegrer seg for å ta verv, rett og slett fordi dette blir for tøft. Det en utvikling som vi må være veldig forsiktige, eller varsomme, og passe på å gi gode svar. Dette noen av de svarene jeg tror det nødvendig å gi. Men til politikere ser det igjen også det, og husk på det som var Palmes store devise, nemlig hva politikkens egentlige årsak, og det at politikk å ville. Og det betyr at politikk å ville er jo selve grunnsetningen i det politiske samfunnet vi. Man politiker, så må man ville noe, og dette ville må man da prøve å realisere, og det jo det som det store kanskje nå, at man ikke til strekkelig grad klarer å realisere. Og her skal jeg være en av mange som sikkert også kan tenke om vi har gjort det riktige. For hvis man stiller til valg og har et program, så har i vårt finurlige demokratiske system så er det jo blitt så komplekst og så sammensatt at alle skal jo høres til enhver tid. Og det betyr at når du blir valgt ordfører, så er det ikke sikkert at saken din faktisk har gått gjennom 4 år etterpå. Fordi at det tar så uendelig lang tid, alle disse høringsprosessene og alle disse demokratiske prosessene vi har. Det i hvert fall noe som må adresseres. For politikk prosess, ja, men politikk først og fremst å ville, og de som vil må få lov til å realisere sin vilje. Det også en del av demokratiets grunnsetning. Jeg må si at jeg har nok i mange posisjoner, både som fylkesmann og annet, tenkt at du verden, dette tar lang tid, stakkars de politikerne som har valgt dette, fordi at prosessene gir ikke resultat, men bare prosess. Godt folk, jeg en stor beundrer av norsk politikk. Jeg en stor beundrer av politikere i sin helhet, både internasjonalt og nasjonalt. Og vi har bruk for de politikerne vi har bruk for å støtte dem, vi har bruk for å heie på dem, for de selve fundamentet for det demokratiske systemet. Vi må passe på og gjøre akkurat sånn som kan vi si, mange andre har gjort, eller som vi før oss har gjort. Vi må passe på at vi gir gården videre litt bedre stand enn vi selv fikk den. Det har liksom vært norsk bondefornuft siden tidenes morgen, sånn må vi også tenke på vårt samfunn. Vi må gi gården vår, samfunnet vårt, videre til våre barn i litt bedre stand enn vi selv har. Og så må vi tenke på en ting til, og det Oddvar Nordli skriver i en av sine bøker om valget til leder på Stange AUF. Stange AUF var et stort lokallag, tydeligvis AUF på den gangen. Og det var 2 kandidater. Ene kandidaten gikk inn for verdensrevolusjon, og den andre kandidaten gikk inn for gatelys. Gjett hvem som vant. Godt valg.